Nå skal jeg snart møte Thor. Vi tar flyet sammen. To uker i drømmen, ish. Fra 20. i dag til 5. januar. Så det blir en lett tur da, for å si det sånn. Skal prøve å hitte noen lifts i Trondheim, nei, i Drammen. Jeg er trøtt. Snakes. Sadid. Faen for en sol. Vi går fly om, vi har så jævlig god tid, ikke sant? Dette faen for å ha så god tid en gang. Fly går om 1 time og 20, eller noe. Jeg filmet kameraet gikk under. Jeg startet kameraet. Åh, sånn da. Take off my coat, you promise to stay. If I give you my heart, would you throw it away? Do you mean what you say? Nå er Drammen. Har meg kun essentials til mørkluft. I'm not the one who's running away.
Wee!